Kjære publikum, eller nå er det heretter kalt passasjerer. Vi skal nemlig på en reise i havet, det store havet. De er passasjerene. Vi skal snart legge ut ifra Skartneset og ut i havet. Forbi Skardemen og vestover og nordover og sørover. Vi vet ikke hvor vi havner. Det eneste vi vet er at vi kommer tilbake en gang på slutten på konserten. Så pass på at jeg har redningsvester på. Det slapp de. Nå sitter de i Smølas største skip. De er klar over det. Sånn er det. Det var Smøla-tema det. Nå skal vi ut i et farvatten som nok er litt mer hardbart, kanskje. Du vet, titelen på konserten så heter Reisen til Thule, litt spesielt. Noen kjenner historien om Thule. Altså, kort fortalt så mener de at Thule, det kan være Smøla, det vet vi ikke. Det er noen tyske forskere som har funnet ut det at Thule, det er Smøla. Pytheas, en gresk kar, han for og undersøkte verdenshavet, eller verdenshavet, kanskje hvis vi snakker om Atlanteren, for over 300 år siden. Der fant han ei som lignet på Smøla. Vet ikke om jeg har det i billetten dere, så ser de litt. Det står det Thule. Mulig at det kan være den. Altså, vi vet ikke. Men hvis de er veldig interessert i det, jeg synes det er veldig interessant. Da spør de inn Ernst Olav Blakstad. Han sitter borte i en plass. Han er et Thule-ekspert. Så titelen, en reisen til Thule, det er... Ja, vi reiser til en plass der ikke vet det er. Men de vet bare at det kan være Smøla. Ok. Da har vi kommet til en som... handler om akkurat dette her. Og det er en amerikansk poet som heter for Henry Wadsworth Longfellow, eller han hette. Han levde faktisk omtrent hele 1800-tallet, og skrev mye tekster om havet. Blant annet om Thule. Og Thule betyr verdens utpost. Ja, Smøla, ok. Ultima Thule, skrev han. Og det er verdens ytterste utpost, da kommer vi ikke lenger borti elendigheten sikkert, men nok om det.
Her I hvert fall Ultima Thule. With favoring winds over sunlit seas, we sail for the Hesperides, the land where golden apples grow. But that, oh, that was long ago. But that, that was long ago. Oh, far since then, the ocean street has swept us from the land of dreams. The land of fiction and of truth, the lost Atlantis over you, the lost Atlantis over you. Whither are we, there are not ye, the hemp-assorted Hebrides, where seagulls scream and breakers roar and wreck. And see we line the shore, and wreck, and see we line the Thule, utmost isle, here in the harvest for a while. The lover of saints, a while we rest from the unending endless quell. From the lover of saints, a while we rest from the unending endless quell. From the unending endless quell. From the unending endless reservoaret blir en helt, hva de kaller det, transportetappa, ikke jeg det? Fra det ene til det andre, og det blir det nå også. Nå tror jeg vi hamner mest og sør I ekvator. I hvert fall når jeg laget den, så har jeg tenkt på Passaten. Passatvind, og kanskje det jeg spiller nå, det kanskje ligner litt på det da. Warm Ocean Wind. Thank you.
jag vet inte om jag sa det I stad, men alltså det var när gällde parkering alltså vet du helt rar I huvudet åt där. Det är nej så det kände bilar. Ja, det är så flott. Ja, det blir inte helt publikumsfritt ja. Nej, nu kände fler och så då gick jag. Tusen tack alltså. Det är helt otroligt. Så jag sa vi ska ge dere det de vill ha. That's it. För vi går över på norsken ska jag säga vi fortsätter lite grann med han godeste Longfellow. Han har som jag sa många fina texter om havet. Ikke på land faktiskt, det bara ute I havet. Men han har en fin text som heter for The Tide Rises, The Tide Falls. Altså om flo og fjøre, og det noe likadant som vi. Sant? Så at flo og fjøre har hele tiden, og vi litt opp, og vi litt ned I sånn gang, og vi litt opp og litt ned. For å framføre den, ja, for å, det ikke min tur, men jeg har en fremadstormende sanger som skal ta den. Ta godt imot Lille Lura Kjønnaug. Ok, vi tåler ikke mer alvorlig enn at det blingsa. Det var, skulle ta en annen først da, det var derfor, altså, jeg vet du sen som gang du var, Lili, men så... Ja, men den gangen så var ikke min feil da. Nei, det var ikke det, vet du. Men I hvert fall nå kommer det Tide Rises. Vi enige om det? Ja. Ja, ok. Traveler to the shore.
Grønland, det Storeide. Sørspissen på Grønland det blir kallet for Kapp Farvel. Det en av verdens mest ugjestmilde strøk. Og det skal vi prøve å formidle I det her som heter Kapp Farvel. Tusen takk.
Det ble litt kald snikje her nå. Det kaldt her. For å presentere orkestret selvfølgelig. På keyboard, direkte sendt ifra bryllup. Nei, bryllupsballingen, organist på Frey. Rune Tylden. Veldig dyktig kar. Skal presentere den litt senere også, men han ja, kan ta det med. Skjønner det at jeg har pause fra Guri-spelet I år. Etter 20 år og 100 forestillinger, så sier jeg det at ok, en liten pause da, kanskje. Og Rune har jeg samarbeid med tidligere, 2 år I orkestret, så kjenner han godt, og han ivaretar Guri-musikken. Det jeg helt sikker på. Ok. Brødrene Gjøstøl, Eivind og Vegard, kom med Gjøstøl. Ja, fortell det, altså. Du skjønner det, en gang for lenge siden. Så, du vet, de har ikke spillet slagvarskalven, skjønner Nei, de var på rockeverste. En spillet gitar, og andre spillet keyboard. Til og med bildet av dem I avis også. Og så mistet de interessen for det da, så begynte de å slagversk. Han Roger Aure, vet du, han var en de så opp til. Og så begynte de å spille slagversk, og det var greit. Og mora var fortvilet, vet du, for de mente at de kunne spille et instrument. Men, altså jeg skal ikke skryte om min egen, altså, men det svinget som bare fy, det synes de nå virkelig, ja. Ja. Så vi tar introduksjonen med en gang her. Nå, bak meg her sitter en stødig kar fra Sunnmøre, men bor I byen, Svein Klepp. Og hus på Ersnese. Det viktig å påpeke, var ikke det, Svein? Ersnese, forresten. Alle kjenner Gunnar Nordheim, eminent gitarist. Sorry, blåserekke, vet du, det så tøft her. I ringen, Jan Fabri, saksofon. Kjersti Andersen, trombone. Rune Nås, trompet. Nå kommer jeg til. Ja. Da har vi fått reportaret på plass. Ja, det var, altså, blingsa I stavet, og det drog han med meg. Det det de sier som idrettsfolk. Og ikke, jeg har glemt det her nå. Så, men det har ikke greit. Men, mine damer og herrer, på et skip som de på nå, sant? Det det, jeg vet ikke hvor mange, mye folk det men det 300? 350, ja. Ok, det overlast her. Kan de være sånn? Nei. Neida, vi satser på det I går. Ja, alle skip med respekt for seg selv på en sjøreise har selvfølgelig skjentida. Skjentida, det arbeidssanger for sjømenn. Vi har vår eget skjentikor, og det heter for gubbliners. Nå det nytt, det heter skjentliners. De har øvd inn faktisk skjentida. Det bra, ikke verst. Så, men de hører med til mannskapet dem også. Rio Grande skal vi få høre nå. Engelsk tekst, men de tåler det.
Vi får høre mer til dem senere. Noe neste solist, det altså ingen ringere enn Gunnar Norheim. altså, Gunnar har alven lyst til å spille noe som jeg laget. Det har han. Ærlig sak det, Gunnar. Jeg har vært med på Guri, ja, det har det vært, men det litt annen stil, litt mer annen gitarstil da. Og så fant jeg noe, du ser det. Den vi altså, laget noe, SAS skulle ha en sånn reklamekampanje, og så sendte jeg inn den, og det ble selvfølgelig ikke godtatt. Bor noe for smør da, og så det noe greit det. Men så tenkte jeg, vi spiller noe inn, Gunnar. Og ja, og det ikke, jeg tror ikke så mange som har hørt den. Ja, hvis du har hørt på Nordvassnytt-revyen, radioen, 24-7-KSU, alfakrøll etter andre, og så da var han der om torsdagen. Går på sånn loop, noe NO, tror jeg. Ok, men nå det nok prat. Gunnar, du klar? Jeg heter for Heading On, nå vi på veien til neste etter andre. Ja. Da
trenger at lyden din kunne vært litt. Ja. En transportetappe igjen. Nå skal vi faktisk på en, altså, like sånn mystiske ting ute I havet. Det mye vi ikke vet, heldigvis. Bermuda-triangelet har de sikkert hørt om. Det noe sånn raritet, vet du, som skip forsvinner og mye rart som skjer der og sånn forskjellig. Det kan jo bare lese om de som ikke vet om det, ja. Den, ja, hva skal jeg si nå? Vi har fått blåsen på plass, og så tror jeg det vi får en liten... Nei, det var dårlig sagt det. For en solist til. Sølvi Tollefsen Eides. Og en lite stor sangerinne. Ok, skal prøve å få litt mystisk. Jeg får ikke til etter mikrofonstativ her. Thank you.
Mikrofonstativet som det passer så bra. Vi har lik stor, jeg og du vet, selvvis det fint. Ja, alle vet om lyden fra havet. Det neste melodi handler om. Samme Longfellow også har skrevet den. Sound of the Sea. Skal fortelle litt av historien om akkurat om vi kaller drønne fra havet vi, altså vi vant til det, ikke noe problem. Men I bryllupet mitt så var det en kari fra Namsos som var. Og den sommeren vi gifte oss, det var et herrens leven, det går an å si her. ja, det var et leven I hvert fall. Hele sommeren, bortsett fra den dagen vi gifte oss, det var fin vær. Og det noe selvfølgelig som det skal være. Men han karen der, og på mandag, vet du, så var helt blekstilt. Og så gikk han ut, og så hørte han der havet ute I, så brøt han. Hva det for noe? Krig? Nei, sier havet. Nei, havet. Jeg bor noe rett da med havet, sier han. Det ikke aldri sånn lyd der. Ja. Tenk på hvor du bor han da, gutt. Ja, jeg bor noe på Namsos da. Ja, ok. Skal jeg vise deg noe, så gikk jeg på hen, så visste han. Der ser du. Så brått da, ikke sant? Ja. Da ble den still, karen, det skal jeg bare fortelle dere. Some divine foreshadowing
and foreseeing of things beyond our reason or control. Tides from the unknown and inaccessible solitude of being, the rushing of the sea tides of the soul, and inspirations that we deem our own are some divine foreshadowing and foreseeing of things. Sen kan jag man rida upp efter sig. Ja, då har vi fått kjentikor igen. Lite mer allvarlig sång nu kanske. Efter för Home from the Sea och det handlar om räddningssällskapet. Det norska, det vet jag inte, men I alla fall som om mission. De är
Det vet, vi vet, på Smøla vet vi hvor de står for. Trenger ikke å si mer. Thank God, and we're home.
Ja, vi fortsetter et år, vi. Men nå har det ikke noe seikov igjen, for nå handler det om tang og tarre og alt det der. Noe som heter sivit på engelsk, da. Han mister Longfellow og gir meg ikke med han riktig ennå, men nå snart slutt på nå. Så den prøver nå å beskrive altså Atlanterhavet I sin prakt. Og det veldig sterk tekst. Så vi får, får høre. When descends on the Atlantic, the gigantic storm in all the equinox. Landward in his wrath, he scourges the toiling surges, laden with seaweed from the rocks. From Bermuda's reefs, from edges of sunken ledges, in some far off bright azure, from Bahama and the dashing, silver flashing surges of San Salvador. From the tumbling surf that buries the Orkney and Skerries, answering the horse every deep. And from wreck of ships and drifting spars uplifting on the desolate rainy sea. Ever drifting, drifting, drifting on the shifting currents of the restless main, till in shelter coast and reaches of sandy beaches, all I found repose again. So in storms of wild emotion strike the ocean, all the poet's soul alone. From each cave and rocky fastness in his vastness flows some fragments of a song. From the far off isles enchanted, heaven is plenty with the golden fruit of truth. From the flashing surface vision gleams elision in the tropic life of you. From the strong will in the endeavor that forever wrestle with the ties of fate. Far scattered, temper shattered, floating waste and desolate. Ever drifting, drifting, drifting on the shifting currents of the restless heart. Till at length in books recorded, they like hoarded, how shall words no more depart? No more depart. No more depart. No more depart.
Jeg var ikke helt ferdig med Longfellow, men nå kommer det siste, og det mye, jeg trenger ikke si noe om det, nei. Det langt det. Nå skal vi ta en topp fyra. Skalment fyr, for eksempel Lighthouse, det altså en... Ja, nå kommer jeg til å være, for nå jeg litt nervøs igjen. Nei, vi får ta en annen gang. Lighthouse, altså fyre. En, to, tre, fire, fem, seks. The rocky ledge runs far into the sea, and in its outer point, some miles away, the lighthouse lifts its mass of masonry. A pillar by fire by night, a cloak by day. Oh, even at this distance I can see the tides, a heaving break and heard along its base, a speechless wrath that rises and subsides in the white lip and tremor of the fade. And as the evening dark and slow or bright, through the deep purple of the twilight air, beams for the sudden radiance of its light, with strange and ugly splendor in the clear. Giant Christopher is stand upon the brink of the tempestuous wave, waiting far out among the rocks and sand, the night overtaken the mariner to say. And the great ships sail out one and return, bending and bowing out of billowly swells, and ever joyful as the sea it burns, they wave a silent welcome and farewell. Sail on, it says, sail on, you stately ships, and with your floating bridge the ocean span. Be mine to guide this light from all eclipse, be yours to bring man nearer unto man, unto man, unto man, unto man. Vi skal roe oss ned litt. Vi er på, hva jeg kaller det i sted? Tempoetappen? Nei, det var ikke det. Ja, det var det. Vi skal videre. Det er etter fordunning. Det laget jeg egentlig at, jeg vet ikke om jeg tar å fortelle, men jeg er noen stolte eier av en båt av da, vet du. Så det. Nei, da, han er 14 fot og 9,9 hester. Jeg får ut i her, jeg vet du, utført Hossholmann, med Remmann. Det ligger litt langt ut for en 14-fots båt, da, synes jeg.
Eller I hvert fall synes du Jorunn det. Og det visste du ikke rett på. Men da var det helt blekkestilt. Altså, det var helt stilt. Jeg har aldri opplevd makene. Da hadde jeg slået til motoren, så lå jeg der. Og så, da kom egentlig en av sanden her da. Som het, den kallet jeg dønning. Det var ikke noe dønning, men jeg måtte nok kalle den for noe. Så jeg kommer dønning. Tusen hjertelig takk. Du vet, det er så lett å spille I dag, altså. Helt utrolig. Det godt publikum da, vet du. Fikk de den også? Men det sant, det helt... Det noe flue her og der, det bryr oss ikke noe særlig om, bisje. Men nå har jeg, du vet... Nå kom jeg til å... Jeg har skrevet en lang tale I dag. Dønning, ja. Ok, nå vet jeg hva jeg vi skal komme snart til land. En som har skrevet mye om kysten, kystkultur, you name it. Ikke midt ut på havet, kanskje? Hun har en fin tekst. Eva? Ever? Havet så stort og så lite. Ja, det Ja. Det teksten, men egentlig vet du, den kommer på nå. Men det kanskje litt sent nå, kanskje jeg begynner med den, men nei, vi kan ikke det. Men Eva har egentlig, hun har skrevet en del melodier og teksten igjen, Eva. Jeg tror det så sent musikken først, og så laget du etterpå.
Ja, så skrek du litt, og så sendte du det, så gråt du litt I telefonen, og så hørte på den fine teksten jeg laget nå. Nei, det var ikke det, så finne melodien, sa du. Ja da. Nei da. Nei, for å spøke det alvor da, så det klart, jeg har stor tro på Eva, for hun, hun skriver så godt om det, altså, kystfolket, det, altså vi kystfolk, altså det, den måten jeg skriver det på, det liksom treffer deg med en gang. Og liksom det kysten og alt sånt, men nå her nå, vet du, Eva, det du skal synge nå, det fiskekjæring, ja, altså, vi kjenner til den. Som hos... Ja, det mulig, ja. Man skal fortelle litt av historien om fiskekjæring, ja. Sant? Det var... Du vet, når de laget den her fiskekjæringen på velen min, så var det en som fra distriktet her, som var der. Og så kikket jeg på det her, og så var oppvokset på Brattværo der. Og så kom jeg på Hjelmen, så kikket jeg på den der, hun med kjæringen der, og med et av banen som stod og kikket ut over havet, så. Vet du, på Brattværo en plass heter Ålvåre. Har du hørt om det? Ålvåre, ok. Så kikket jeg på, og så, å nei. Det var så mye permanent ut på Ålvåre den tiden, nei. Eva, vær så god, men den litt mer alvorlig den jeg tok da nå, vet Eva. Fiskekjæringa. Thank you.
Eva. Det lenge, egentlig har jeg tenkt å besøke deg lenge, men ja, jeg har lovet det. 16. juli. Skal ikke spørre noen rune i stand da, tror du? Ja, jeg skal være. Ok. Får jeg lov å være med, ja. Står de der? Ja, kan trygt komme inn. Alle kjenner alt ut ved havet. De har rett på sak, størst og nær. Ja, her kan jeg sol meg nakin på berget. Når kommer jeg hit med ei ferie? Blir du på det vik og vis? Takk, Eva. Nå ble jeg still. Noe som sagt, nå har vi lagt til land, men vi må stikke innom i hvert fall kanskje to plasser til. Først tror jeg vi tar en tur inn på Edøya. Det er så fint innpå. Snart er Guri spill, ikke sant, Rune? Du godt forberedt nå? Nei da. Nei da, men det blir inn. Det garantert. Skal vi ta litt rann Guri-musikk da? Ok. Skal vi ta en? Nei, men det skal jeg det.
Ja, tusen hjertelig takk. Det guri musikk, vet du. Vi skal få synge litt guri etterpå det. Hvis det skjer bakpå programmet dere, så står det en sang. Men vi skal ikke ta den riktig... Nei, vi skal ikke ta den riktig ennå, nei. Nå skal jeg helle meg til manus. Vi skal ta den I andre enn, for nå... Det kommer de karrene, vet du. Vet du, nå har vi kommet I land, og resa vår gikk egentlig tålig bra, vil jeg si. Passasjerene oppførte seg eksemplarisk, og mannskapet... Jo. Det gikk så jeg susa det. Men nå vi kommet til land, og nå landlov, gutta. Det landlov. Noen for gladelig land, og ikke alle gjorde det. Noen ble sparska og alt sånt. Der viser jeg fra, som heter for Leave Her Johnny, som gubliner skal kle nå. Ja, for å presentere presidenten I gubliners, det Per Karstein Denheim. Jeg skjønt faktisk at han har glemt meg. Jeg ba han om to minutter før vi gikk inn her da, og så så han kikke rart på meg. Jøss, skal han synge? Nei, jeg skulle ikke det, Asger. Men på vegne til gubliners vil vi få lov til å overrekke deg en bukett. Som takk for at vi I gubliners fikk lov til å være med deg på reise til Thule. Jeg har vært litt tett på deg de siste dagene, og jeg vet hvor mye arbeid du har lagt ned. Så all mulig respekt. Dette var meget bra. Vi stolt av deg, og vi stolt over å være smølaværinga. Men så det at dette her forplikta jo å reise til Thule. De skulle jo hjem igjen nå, vil jeg tro. Så neste år, da blir det reise til Thule hjem. Tenk hvordan lengsel du kan legge I det. Og vi, gubliners, vi med på den resa også. Ja. Vi ønsker deg lykke til vi har, Asger. Dette var kjempeartig for å være med på. Det ikke slutt enda. Så da gir jeg ordet til deg. Thank you. Ja, tusen hjertelig takk, Per. Det var så alt for mye. Jeg fikk noe endelig blomster, så det var noe fint det, men... Ja. Men nå kan jeg takke for det, altså. Det skal ikke se bort ifra det at det kan bli konsert neste år også. Jeg spørs hvor fornøyd de blir det, vet du. Altså, de fornøyd, så jeg fornøyd. Leave her, Johnny, leave her. It's a
skipper was bad, but the mate was worse. Leave her, Johnny, leave her. He blow you down with a spike and a curse. And it's time for us to leave her. Leave her. Rotten meat and moldy bread. Leave her, Johnny, leave her. You'd eat it or you'd starve to death. And it's time for us to leave her. Leave her, Johnny, leave her. Tusen takk skal jeg ha. Har jeg praktisk opplevelse? Nei, ikke praktisk, men det har gått over tida. Jeg sa jeg skal aldri ha konsert lenger enn en halv time. Men jeg pratet for mye sikkert. Men nok om det. Vi kan ikke fære herifra uten å ha vært I bryllup, da, selvfølgelig. Nå det klart for bryllup, dere. Nå skal vi ta en som har laget for den år siden. Noen som, det egentlig den gavet her vi skal føre nå. En bryllupsgave. Det var noen som ikke visste hvor de skulle kjøpe et brødpare. Så bestilte de en bruramarsj som jeg skulle lage da. Og de paret der, det kommer fra Hallarøya. Noen fra Hallarøya her nå? Terje kjører etter panna, vet du selvfølgelig, men det også. Så laget jeg bruramarsj fra Hallarøya, og den ligger og spinner på en CD igjen I Sjømannskirken I København. Men nå skal vi få ørene de også. Så hvis de vender ørene dere bakover nå, ikke kikk bakover. Vi har orgel oppe her, vet du. Det var så tøft altså, å bruke kjerskeorgel nå, og så tre blås. Og solist Rune Nås. Her får de bruramarsj ifra Hallarøya.
Ja, kjære passasjerer. Nå vi kommet til land. Og her skilles våre veier. Ikke det heter så fint? Men jeg fant ut at kveldstone fra Guri-spillet, det må nå være noe godt å slutte med. Så vi får sove I natt. Det greit, ja. Skal vi nyne litt? Noen kjenner den, og noen kjenner den kanskje ikke. Så vi nynner litt rann. Side.
og så ikke minst Asgeir Jøstølen. Tusen takk for I kveld. Gå ut og nyt sommernatta og ta godt vare på hverandre og ha en god sommer.